skal bare trekke vinneren av konkurransen. Für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons. Nå skal jeg trykke. Ok, jeg ser ikke. Trommevirvel. Hvem blir det? Det ble Kristine Victoria. Hun har ikke blogg, men jeg vet om det er. Jeg var på leirskole med henne. Hun vant en utløperfilme. Og det er helt fair at jeg det er veldig kjekt, så da har jeg